Å formulere et godt forskningsspørsmål er den viktigste og kanskje vanskeligste delen av forskningsprosessen, fordi det styrer retningen og det videre arbeidet i prosjektet. Alt fra hvilken litteratur du må lese, til hvordan du skal gjennomføre studien og analysere data. Å utvikle et presist forskningsspørsmål er en krevende analytisk og utviklende prosess, hvor du analyserer den informasjon og litteratur som allerede er tilgjengelig. I denne prosessen vil du sikkert redefinere spørsmålene mange ganger før du til slutt sitter igjen med et forskbart spørsmål. Første ledd i denne prosessen er å identifisere et tema som er av interesse, helst et tema du har lyst til å dukke ned i. Når du har klart det, blir neste steget å gå gjennom ideer og fakta fra klinisk praksiserfaring, eventuelle teorier knyttet til temaet og litteratur og forskning på området, for å finne ut hva vi vet, hva vi ikke vet og hva vi trenger å finne ut av. Ved å kritisk evaluere den kliniske erfaringen og litteraturen på området, så skal du prøve å smalne temaet ved å formulere en problemstilling, et litt bredt spørsmål eller utsagn som fokuserer retningen på studien. Deretter må du evaluere problemstillingen gjennom en grundigere gjennomgang av litteraturen. Finner du noen kunnskapshull? Hva etterlyses mer forskning på? Er det noen uenigheter, konflikter eller motstridende funn i litteraturen? Er det for få studier eller for svake studier, sånn at det er nødvendig med flere lignende studier for å kunne dra sikrere konklusjoner? Hensikten med denne gjennomgangen er å bygge opp et rasjonale eller en bakgrunn for studien, altså en logisk argumentasjon basert på teori, erfaringer og eksisterende forskning på området. Rasjonalet skal underbygge og støtte opp om forskningsspørsmålet ditt. Det vil også guide de beslutningene du gjør i den videre planleggingen. Og sist, men ikke minst, vil jeg legge grunnlaget for hvordan du senere kan tolke og diskutere resultatene dine. I den videre prosessen med å formulere ett eller flere forskningsspørsmål, må du tydeliggjøre hvilken studiepopulasjon du er interessert i, og hvilke egenskaper som skal karakterisere denne populasjonen. Er det for eksempel pasienter som henvises til en spesiell undersøkelse, og hvilke egenskaper skal i så fall disse ha? Du må også bestemme deg for hvilke endepunkter og variabler du skal bruke. Altså, hva skal du faktisk måle eller spørre om for å besvare forskningsspørsmålet ditt? Fra en og samme problemstilling kan en formulere mange ulike forskningsspørsmål som kan gi ulike retninger på prosjektet. Det er derfor viktig å jobbe målrettet i denne fasen. Snakk med flinke kollegaer og vær nøye med litteraturgjennomgangen. Siste steg i prosessen er å klargjøre overordnet mål eller hensikt med studien. Det er en kulminasjon av alle de forutgående oppgavene med å bestemme problemstilling, beskrive bakgrunn, populasjon og endepunkter. Målet kan presenteres som hypoteser, mål eller hensikt. Du vil oppleve at begrepene som brukes her vil variere mellom ulike forskningsdisipliner. I engelsk litteratur heter det «research objectives». Uavhengig av begrepsbruk så er det viktig at det tydeliggjøres hva man forventer at studien vil oppnå, altså hva som er studiens overordnede hensikt. Litt forenklet kan en si at det finnes fire hovedtyper av mål eller hensikter. Hensikten med studien kan være beskrivende. Det vil si man kan ha til hensikt å beskrive strålebelastning til pasient ved en spesiell røntgenundersøkelse ved hjelp av konkrete målinger. Eller hvordan sikkerhetsrutiner ved en spesiell MR-undersøkelse blir ivaretatt ved for eksempel å observere personalet. Hensikten med en studie kan også være utforskende, og en ønske å studere hvordan ulike fenomen kan henge sammen. For eksempel kan en studere sammenhenger mellom stråledose til hjerte under kreftbehandling og senere utvikling av hjerteskade. Ved å utforske sånne sammenhenger kan studien foreslå risikofaktorer for hjertesykdom. Andre utforskende hensikter kan være å studere sammenhenger mellom radiografens adferd, kommunikasjon og gjennomføringsfrekvens på visse MR-undersøkelser. En tredje type studier er de som har til hensikt å undersøke kvalitet på ulike forhold.
Her finner vi metodestudier som undersøker blant annet nøyaktighet, pålitelighet, gyldighet av ulike forhold som har betydning for å gjøre gode kliniske vurderinger. Det kan være sammenligning av ulike protokoller innen MR eller CT. Det kan være vurderinger av nøyaktighet på ulike målemetoder eller instrument, som for eksempel utvikling av et spørreskjema som skal måle engstelse eller trygghet hos pasienter. Sånne metodestudier kan også ha til hensikt å sammenligne outcome ved ulike ratere, for eksempel det å sammenligne beskrivelser av samme undersøkelse utført av to radiologer eller av radiograf og radiolog. Den fjerde type studier har til hensikt å forklare sammenhenger, gjerne med en årsaksvirkningseffekt av ulike tiltak eller intervensjoner. Denne type studier kan undersøke forskjeller mellom grupper, effekt av intervensjoner eller uttesting av teorier og ideer. Sånne studier bruker gjerne en eksperimentell tilnærming. Den overordnede hensikten med studien vil til en stor grad være med på å bestemme hvordan studien skal utformes eller designes. Vi går tilbake til det å formulere forskningsspørsmål, som er en krevende øvelse. Som sagt innledningsvis, så er det til stor hjelp, spesielt når du skal skaffe deg oversikt over litteraturen på området, at du har klart å formulere et presis forskningsspørsmål. PICO kan være et godt verktøy i denne prosessen. PICO er forkortelse for elementene som ofte vil være med i et spørsmål. P står for patient population. Hvilken pasientgruppe eller populasjon ønsker du å studere? I står for intervention. Hva er det med denne gruppa du er interessert i? Er det en intervensjon, et tiltak, en eksponering, en prosedyreprotokoll eller noe annet som er iverksatt? C står for comparison. Ønsker du å sammenligne to tiltak, prosedyrer, etc.? I så fall, hva er den andre prosedyren eller tiltaket? Det siste O står for outcome. Hvilke endepunkter eller utfall skal du se på? Hva er det med denne pasientgruppen du er interessert i? Du kan lese mer om PICO på nettsida til kunnskapsbasert praksis. Andre momenter du kan tenke gjennom i prosessen med utforming av forskningsspørsmål er som følger. Det er gjennomførbarhet. Er spørsmålet mulig å svare ut fra de data du klarer å samle inn? For eksempel, kan vi ikke studere endringer i lungefunksjon etter strålebehandling uten å ha målinger både før og etter behandling? En kan heller ikke finne effekten av et treningsregime uten å ha en kontrollgruppe som ikke får dette tilbudet. Har jeg stort nok utvalg eller nok data til å kunne trekke en gyldig og pålitelig konklusjon? Å beregne hvor mange deltakere eller hvor mye målinger en har behov for kalles innenfor statistikken styrkeberegning, noe som du vil lære mer om senere i masterstudiet. Rammefaktorer må alltid vurderes i planlegging av et prosjekt. Og tid er vesentlig. Har jeg tilstrekkelig tid til å kunne besvare dette spørsmålet? Har jeg tatt meg god nok tid til å gå gjennom eksisterende litteratur på området? Har jeg det utstyret som trengs? Har prosjektet kostnader som det må skaffes midler til? Har jeg den kompetansen eller tilgang til den kompetansen som skal til for å besvare forskningsspørsmålet? Hvis ikke, hvor kan jeg søke hjelp? Etisk refleksjon skal være med i alle ledd i forskningsprosessen. Er forskningsspørsmålet stilt på en sånn måte at gjennomføring av prosjektet er etisk forsvarlig? Et forskningsspørsmål skal også være tydelig og spesifikt. Et klart og tydelig fokus er essensielt, da det er retningsgivende for hvordan du skal gjennomføre studien og de metoder du skal bruke. Et tydelig forskningsspørsmål hjelper oss å holde oss på veien gjennom forskningsprosessen. Vi sparer tid, energi og penger på å unngå sidespor som ikke fører oss mot målet. Gode forskningsspørsmål oppstår gjerne i den kliniske hverdagen på sykehus og på universitet og høyskoler. Og spørsmålene endrer seg i takt med at praksis endres. Det handler ofte om å løfte blikket fra den rutinemessige hverdagen og bli en observant og nysgjerrig helsearbeider.
Det er likevel sjelden at vi klarer å tenke ut gode forskningsspørsmål bare ved å observere egen praksis. Og selv om du mener å ha klart det, så vil jeg igjen si, gå til litteraturen for å finne ut hvor godt du har truffet med spørsmålet ditt i forhold til hva praksis- og forskningsfeltet etterspør av kunnskap. Det er viktig at spørsmålet er interessant også for andre enn bare deg og din arbeidsplass. Gjennom litteraturen kan du få inspirasjon til en mer kreativ tilnærming til feltet du ønsker å undersøke. Svar på et forskningsspørsmål bør til en viss grad fylle hull i eksisterende kunnskap. Hensikten med forskningen er som sagt å bygge kunnskap som brikker i et puslespill. Kunnskap er ferskvare, spesielt innenfor et fagområde hvor den teknologiske utviklingen endrer praksis i hurtig tempo. Selv om spørsmålet er besvart før, kan det likevel være på sin plass å oppdatere kunnskapen. Spørsmålet kan være besvart i andre settinger, andre studiepopulasjoner med andre inklusjonskriterier, utført med annet utstyr, etc. Det kan være nyttig å stille samme spørsmål i en ny setting eller i en ny populasjon. Replikering betyr å stille samme forskningsspørsmål som andre har gjort tidligere, med kanskje noen små justeringer. Replikering er en viktig prosess i forskning, fordi en eller få studier sjelden er tilstrekkelig for å få et pålitelig og gyldig resultat. Det er ofte vanskelig å generalisere funnene fra en studie til en større populasjon, blant annet på grunn av små utvalg i studiene. Derfor, jo flere studier som støtter opp om samme funn, jo sikrere kan vi være på gyldigheten av funnene. Og motsatt, får vi ikke samme funn som andre under like betingelser, ja, så er også det et viktig bidrag i kunnskapsbanken. Altså kan det i mange sammenhenger være bra å utføre studier som andre har gjort fra før. Det er mange grunner til at folk gjør forskning. Noen forsker for å skaffe seg en akademisk grad, andre for å forbedre praksis på sin arbeidsplass eller for å utvide sin faglige horisont. Veldig få av oss vil gjøre revolusjonerende forskning i vår karriere, som for eksempel å løse kreftgåten. Det er heller sjeldent at forskningsspørsmål er virkelig originale og banebrytende. Likevel, forskningsspørsmål skal være verdt å spørre, selv om det er viktig å ha et tydelig og enkelt spørsmål, så må det ikke bli så trivielt at det ikke betyr noe for noen. Det kan være relevant å spørre seg, hvor ofte er dette et problem i klinisk praksis? Vil funnene være nyttige for andre enn meg selv? Og kan de muligens brukes i andre sammenhenger? Alle bekreftende svar på sånne spørsmål vil styrke berettigelsen av prosjektet. En sier ofte at forskningsspørsmål må bestå hva så-testen. Det handler altså om å identifisere forskningsspørsmål som kan ha klinisk eller profesjonell betydning, og dermed betydning for utvikling av kunnskapsbasert praksis.